President, la meg begynne med å få lov å takke olje- og energiministeren for en omfattende og god redegjørelse over kraft- og energisituasjonen for øyeblikket. Og jeg tror vi alle her har stor forståelse for at dette er en vanskelig situasjon for mange. Særlig vanskelig utenfor landets grenser, men også vanskelig i vårt land. Og jeg har brukt mye tid på å reise de siste ukene og møtt mange bedriftsledere som ikke vet helt hvordan dette skal ende for deres bedrift. Små overskudd har gått til større underskudd. Noen permitterer, andre vurderer hva de skal gjøre fremover. Og det er viktig at vi ser de utfordringene folk har. Om det er personer som privat opplever strømregninger de har vanskeligheter med å klare, eller om det er bedrifter som sliter med høye strømregninger. Fra Høyres side har vi vært tydelige fra dag én. På kort sikt så skal vi hjelpe folk og bedrifter som sliter med høye strømregninger. På lang sikt så er arbeidet for å styrke kraftbalansen og nettet det viktigste vi kan gjøre. Så må vi samtidig huske på hva som skjer rundt oss. Vårt naboland Russland har gått til krig mot Ukraina. Russland har kuttet gasseksporten til Europa. På grunn av Russlands hybridkrig har vi nå en storstilt energikrise i Europa. Og konsekvensene er store rundt oss. Og vi merker det selv. I aluminiumsområdet i Europa så er nesten 50% av all kapasiteten tatt ned. Det er nesten bare i Norge vi produserer aluminium i Europa for øyeblikket på grunn av dette. Økonomiske nedgangstider er varslet i mange land som en konsekvens av det som skjer. Vi i Norge har et væravhengig kraftproduksjon. Når det regner mye, kan vi produsere mer kraft enn vi trenger og ha lavere priser. Når det regner lite, kan det være vanskelig å produsere nok, og prisene blir høye. Derfor har vi siden 1960-tallet bygget ut kraftkabler til andre land. Det har sørget for forsyningssikkerhet. Det har sørget for at vi har stabile priser historisk. Og strømprisene i Norge har fulgt prisene på kontinentet i flere tiår. Men med vårt kraftoverskudd så har vi snitt hatt lavere priser enn resten av Europa de siste 20 årene. Det som nå er viktig, er at vi ikke lar krigsøkonomien gå for hardt utover folk og deres arbeidsplasser. De store merinntektene staten og fylker og kommuner nå har, bør komme husholdninger og bedrifter til gode. For det er bare på den måten vi kan rettferdig fordele belastningen med Russlands hybridkrig. Og jeg har sett at statsråd Vestre mener at da jeg uttalte at dette var en refusjon av penger, så var det som at alle andre skulle ha refusjon for ting de hadde skattebetalt. Det kan man bare si hvis man mener at de ekstra inntektene til staten nå er en form for bevisst skattlegging. Det er det ikke, og vi trenger en rettferdig fordeling av belastningen. Derfor er jeg glad for at regjeringen har fulgt opp vårt forslag om å øke strømstøtten til folk flest til 90% over 70 øre. Og jeg er glad for at det kommer en strømrefusjonsordning for bedriftene, selv om vi må få lov å se detaljene før vi faktisk kan si at denne er god nok. Vi har tatt til orde for en avgrenset ordning som både innebærer at større virksomheter kan få lån mot statsgarantier, men at man også må finne en treffsikker løsning som hjelper små og energiintensive bedrifter. Det som er forbausende, er at ordningen er foreslått å avvikle til jul. Det er det altfor tidlig å konkludere med nå. Jeg tror at det er en litt naiv tro på at fastprisavtaler i et overopphetet prismarked skal løse ut alle problemene for små og mellomstore bedrifter. Det tror jeg ikke vi kan belage oss på fremover. Men i tillegg til å se på kompensasjonsordningene, så må vi gjøre tiltak som gjør at vi kommer styrket oss ut av denne krisen. Derfor har vi fremmet i dag forslag som både styrker kraftbalansen, styrker nettet, som både investerer i solenergi, vind og vannkraft, for å kunne øke vår energiproduksjon. Og mer energisparing og enøktiltak vil hjelpe folk og bedrifter for å bli mindre sårbare for strømprisen. Og så må vi også bygge ut mer nett. Under koronakrisen søkte Høyre forlik med et bredt flertall på Stortinget for å ha forankring for tiltak i en krisetid. Jeg har lyst til å benytte anledningen til å oppfordre Arbeiderpartiet
og regjeringen til å gjøre det samme i denne saken. Og som jeg sa, president, vi mener at denne saken ikke kan slutte med debatten her nå. Vi mener derfor at vi foreslår at vi oversender dette og alle forslagene senere i dag til energikomiteen for grundig behandling.